Alberto. Du stolt av å kjære kompis, og det jeg jo. Grunnen at fammen min har fått opp nå. Både store og små ting i livet sykt. De kaller alle utlendinger for passiva. For de kom hit med kun en drøm. Og nå oppnår toppen for dem selv og deres sønn. Så de fikk mot, og de jobbet hardt. Selv om flere ting så uklart. Likevel så nådde de mål. Sitte mutter si særlig at det ikke var smertefritt. Men de tok det riktig valget. Samfunnet sier at det bare skulle mangle. Så ikke si det ikke eksisterer rasisme. Når landet flyter over av egoisme. Folk krysser rundt i stjernebil. Men glemmer å putte ting i perspektiv. Intet menneske er ulovlig. Flyktninger kommer ikke for å bli lykkelig. Bevare tradisjoner, de skjer jo ofte. Men hva er gaten utlending i lyse kofte? Yeah! Vi er ett land, og sammen er vi et folk. Og alle flere sjanse. Yeah, vi lever alle i samme land. Og folk har dessverre bygd seg opp en slags påstand. Og matlandet ikke har plass til flere. Flere mennesker som kunne vi leve med. Mennesker som rømmer kun for sissi sine drømmer. Alle kan oppfylle det de vil. Så Norge gir dem en sjanse. Vær så snill. Yeah! Ok, herlig folkens, jeg digger det her. For våger du å tenke tanken så store? Våger du å tenke tanken så store? Yeah, yeah, yeah. Pappa lukker inn og hører piskeslag. Men takket Norge for sjansen han fikk den dag. Stopp, ikke misforstå meg, jeg er glad i dette landet. Vi sier med kjærlighet, det skulle bare mangle. Jeg takker for at jeg ble født i et land. Og jeg kan si med stolthet at dette er mitt hjemland. For det handler om å avansere. Få mulighet til å vise at du kan imponere. For vi er omringet av muligheter. Så la oss bringe fram våre gode kvaliteter. Yeah. Ikke la svart og blitt skille oss. Selv kommer noe godt ut av å slåss. Bring kun mere vanskeligheter. Og la det som det er så store ulikheter. Dem og de og de som sa at vi kom fra stegangla vekk i stav. Yeah! Hvert individ har sin historie, og vi lærer mest av vår egen historie. Det vi har opplevd og det vi ser, og jeg vil gjerne se noe mer. Er ikke det fel? Så la oss sammen i tykt og i tynt. Kanskje klesje, men ikke lenger et kjeldsyn. For vi har mulighet til å gi folk en sjanse. Så da blir det opp til dem å vise kompetanse. Vise at de virkelig vil. For sammen kan vi skape et samspill. Og her utenom meg, dette er min mening. Rett med tanker som falt meg inn. Dette er ungdommens potensial. Takk for at du ga meg sjansen til å ta. Kom igjen! Herlig! To fingre opp, to fingre! Kom igjen, F for folket! For! Våger du å tenke tanken så store? Våger du å tenke tanken så store? Ok, alle sammen her nå! 1, 2, 3, for! Våger du å tenke tanken så store? Våger du å tenke tanken så store? Yeah! Vet du hva, dere har vært en herlig gjeng. Gi en applaus til dere selv også!